Russeren er der. Ikke i kveld, jeg er i begravelsen til broren min. Vi tar Bogdan og Minsk inn annen dag. Ny runde. Dedan. 70 gang. Ikke noe juks nå, Rudyard. Ikke gutt nervøs, Bogdan. Da vil han bare dele ut drittkort til meg. Jeg kjenner noen som er villig til å distribuere gjennom dere. Han er villig til å selge til dere til en jævlig lav pris. Gatemodellen maksimalt, så kommer til å kjenne formuen. Vi er ikke interessert. Jeg kunne arrangere et møte. Nei. Det begynner å bli seint. Er dere sikre på det med forslagene? Vi setter pris på at du hjelper oss, men vårt nei er endelig. Jeg må på do. Du er ikke den eneste. Rudyard, hvem har du ringt til lista? Ebenezer Manson. Du er dumme? Vil du selge oss til Ebenezer Manson? Hvorfor? Svar deg, Rudyard! Svar! Jeg aner ikke hva du snakker om. Ebenezer Manson er ute etter oss. Hvor er han? Han er en lillesbror, altså. Jeg vet ikke hvor. Macht sich bereit, hat sich, wir haben die Länge. Der wurde wird sie gebracht. Macht bereit, hat sich Zeit, wir haben die Zeit gebracht. Sein Traum geht weiter, weil der Zauber wirkt, er wacht auf. Sein
Traum geht weiter, weil der Zauber wirkt, er wacht auf. Doch sein Traum geht weiter, weil der Zauber wirkt, er wacht auf. Sein Traum geht weiter, weil der Traum geht weiter, weil der Traum geht weiter, auf. Sein Traum geht weiter, auf. Sein Traum geht doch sein Traum geht weiter, weil der Zauber wirkt, er wacht auf. Er fragt nach deinem Traum. Doch sein Traum geht weiter, weil der Zauber wirkt, er wacht auf. Jeg har ikke penger. Doch sein Så Traum gi geht meg weiter, weil der spanket. Zauber wirkt. Du skal vi ha! Så hvem faen er penga da? Vi? Hva faen foregår her egentlig? Nei, hva skjer med at han der plutselig kom inn i bildet? Hva er det? Zauber wirkt, er wacht auf. Det kriminelle miljøet Lillestrøm er ikke som du tror. Det er mye verre. Narkotika er den viktigste varen i underverdenen. Det finnes ikke noe mer verdifullt på gata, selv ikke luddere. Russisk mafia vet dette, og de vet at Norge ikke er et unntak. Vyacheslav Tetantechnaginov jobber som en håndlanger i en russisk mafia. Det samme gjør Bogdan Jaminski. Lillestrøm er deres arbeidsområde. Tetan og Bogdan tar imot ordre fra onkel Boris, som driver en pub i Lillestrøm. For å kunne tjene mer penger solgte Tetan og Bogdan dop på fritida, noe onkel Boris forbød. Av frykt for å bli oppdaget, besluttet de at de ville oppbevare dopet hos noen andre. Konstantin Emanuel Dubar, en anlanger i Lillestrøm, var deres svar. Dubar fikk ansvaret for å oppbevare dopet for russerne, inntil de fant en kunde de kunne selge det til. Men Dubar var i pengetrøbbel. Han skyldte gangsterbossen Rino penger og ga han dopet som betaling. Tetan og Bogdan ble rasende og banket opp Dubar som straff. Men han stakk av før de fikk bestemt seg for å lete etter Rino, som nå hadde stoffet deres. I mellomtiden lagde onkel Boris og Rino en avtale om en narkohandel, hvor onkel Boris skulle sende Tetan og Bogdan og Rino sende Dubar, uten at løperguttene selv visste hvem de skulle handle med. Rino visste ikke at dopet han skulle selge egentlig tilhørte Tetan og Bogdan, så nå skulle kjøpe det inn for Boris. Av frykt for Tetan og Bogdan sendte Dubar halvbrødrene Ebenezer og Peter Mansen for å fjerne dem. Samtidig avtalte Tetan med kameraten Josef at han kunne rane noen nordmenn russerne skulle ha en deal med, som betaling for en gammel tjeneste Tetan skyldte Josef. Dubar fikk uttalt en partner av Rino, Kimberly Olsen, som skulle være med på narkohandelen. Dubar og Kimberly falt for hverandre, men dagen for handelen nærmet seg. Ebenezer og Peter fikk fatt i Rudyard, en av Bogdans venner, for å tvinge ut av ham info om russerne. Rudyard sa at russerne skulle på en narkohandel, og halvbrødrene dro av gårde for å knerte dem. Ebenezer og Petin ble begge skutt, Petin med dødelig utfall. Josef ville ha et ransutbytte, og Tetan ga han pengene de hadde fått av onkel Boris til narkohandelen. Kimberly hadde dopet, og med henne vekk var Dubar nå det eneste sporet til Rino og dopet.
Ikke skyt! Hvor er det nå? Jeg lover meg. Du kødd med drittkjøring! Skal diamanten med det? Tillegget sterke sider, skjønner jeg. Løp! Løp! Du har valget du bar. En rask og smertefri død. Eller en langsom og smertefull. Jeg vet ingenting. Jeg vet ikke hvem Rino er. Jeg vet ikke hvor han bor. Eller hvilke folk han er sammen med. Eller hvilket er kaperommet mi. Vi begynner å bli jævlig lei. Hør da, nesten ingen vet noe om Rino. Hvem vet noe om han da? Ikke noe, jeg vet ikke en dritt. Kom igjen, Bogdan. Det er det eneste måten vi kan få en doppe på. Hvis at onkel Bård skal kveikastprogrammet her. Kom igjen! Gadd du bare mat? Ja. Skal du si til onkel Boris i morgen? Vi skal gjøre som han sier. Vi trenger penger snart. Markedet ble stengt etter at de kveika Peter Manson. Purken er overalt. Jeg prøver i hvert fall å tjene litt penger. Du kunne dra til Oslo og solgt dope som du sniffa opp. Vi drar ingen steder. Og ikke sleng dritt til meg. Det er du som fikk oss opp i dette. Det var du som begynte å skyte her om dagen. Men jeg drepte ingen. Nå har Purken slått ned på Lillestrøm. Og
vi har fått broren til han du drepte etter oss. Samtidig må vi finne inn dopet til onkel Boris. Du går jo penger til en jævla Josef. Hadde det ikke vært for Josef, hadde vi to blitt rett den dagen. Ok, bare ikke gi meg skylda for dette. Ok, kamerat. Ikke la oss krangle. Skål for vel utført oppdrag. Men du bør vise meg litt mer respekt enn det her. Hvordan skal jeg vite at de steinene du gir meg er de ekte? Prøv de mot deg vekk. Klart det. Jeg går jo liksom rundt med en vekt på meg hele tiden, liksom. Jeg mente hjemme. Innen jeg har fått veit disse forfalskningene hjemme, så er jo du over alle hauger. Hvorfor skulle jeg ønske det? Vi som har så mange forretninger i vårt, Jeg kommer jo tilbake nå, gjorde jeg ikke det? Spill for galleriet, Kabel. Det får meg til å føle meg trygg. Hvis du ikke er din del av diamantene, hva vil du ha da? Jeg vil ha 30 sedler i bildet han karen på. Det spørs hvilken kar. Den største. Han malerduden. Din del er ikke verst mer enn 30 cm du da på. Du, jeg var hjernen bak. Jeg ga deg info om Roman Sibylski. Det skal i hvert fall ha 50%. Det var jeg som utsatte meg for fare. 40% da. Altså 30 sedler med dame på. Ikke mer. Faen ta, Kabo. Altså, det er bedre enn ingenting. Ja, det er bedre enn ingenting. 30 sedler med dame på, akkurat som jeg avtalte. Travelt, Ravi. Senk pistolen, Ravi. Du har jo ingen sjanse. Ok, vi snakker forretninger. La oss snakke forretninger. Hva er problemet? Faen. Da er det 30 damene. Du ga meg 100-lapper. Jeg skulle ha 500-lapper, jo. Avtalen var 30 damer. Du lurte meg! En avtale er en avtale. Du fikk 30 damer, og 30 damer skulle du ha. Forstått? Forsvinn! Forsvinn! Kall. Rino, er det deg? Peter!
Peter? Ebenezer. Peter? Du har valgt feil vei. Feil? Ditt mål er feil. Er det feil å hevne deg? Finn faren din. Det er nøkkelen. Faren? Det er nøkkelen, Ebenezer. Det er nøkkelen. Peter? Peter! Faren din? Josef Ichkitze. Godt å se deg igjen. Så hvordan var det i Nederland? Jævla dritt. Jeg kom ikke gjennom tålen borti der. Fordømte møkkaland. Jeg tatt masse penger på det. Nå må jeg skaffe meg penger på en annen måte. Så du har vært hjemme en uke? Jepp, måtte vitne den jævla drittsaken dere gjorde. Jævla Peter mann som måtte bli drept. Vi snakker ikke om sånt høyt. Så hvordan går det? Ikke så bra. Jeg må be deg om en tjeneste. Hva er det jeg kan hjelpe deg med, gamle venn? Du vet Kimberly Olsen. Søstera til Ronny Olsen? Ja. Kan du finne ut hvor hun er? Hvorfor det? Det skal vel ikke skade? Jeg er søstera til Ronny, for faen. Ronny er jo en kamerat. Hun har noe som har vært. Ok, jeg skal spørre og grave litt. Vi må ta en kveld sammen på byen en dag, Josef. Akkurat som i gamle dager. Det må vi gjøre, Tetan. Jeg må stikke nå. Jeg skal ha et viktig møte. Ha det bra, Tetan. Hei, Rino. Hei, kamerat. Det er lenge siden sist. Hvordan går det med barna? Nei, jeg ser dem ikke så ofte lenger. Ta deg tid til barna dine, kapokal. Hva gjør du det siste? Nei, de fleste satser på det hvite stoffet nå. Ingen satser på ran lenger. Det virker som om du deler den oppfatningen. Hvorfor har ikke jeg fått en oppdrag? Jeg har vært opptatt, kapokal. Det har skjedd saker og ting. Det var derfor jeg ba deg komme i dag. Ting er ikke som før. Hva har skjedd? Hvis det er noe som skjer meg, så er det du som skal arve min andel i Ørnborg. Jeg? Jeg trodde det var 60-årsgrense i pensjonistmafiaen. Du skal arve imperiet mitt, men først så må du sverge på å hjelpe meg. Ja, hva blir det til? Jeg sverger, Rino. Bra. Nå holder du kjeft. La meg ta med av snakkinga. Ting er ikke så jævlig ille som vi frykta. Det har vært lite arrestasjoner og razziaer, og det kan dere være jævlig glad for. Derfor skal dere ut på gata igjen, men dere skal ligge lavt. Jeg begynner å pushe igjen.
Hvis du sier en ting til nå, som overgår din hjernekapasitet, så kapper jeg av huet og bruker til drikkebeger i puben. Rino Rottingen og jeg avtalte at vi skulle kjøpe noen gram spankal. Jeg sender med dere penger, dere kommer igjen uten penger, uten dop, og sier dere har blitt rana. Og så har dere drept en av ranerne. Rino Rottingen har forsvinnet under jorda. Jeg sitter her uten penger og uten dop. Hva tror dere? Hva tror vi om hva? 1. Finn og drep Rino Rottingen. 2. Finn og drep Rino Rottingen. 3. Få tak i dopet jeg har betalt for. 4. Dere har igjen resten av uka på dere. 5. Heller vekk. Buenos Pelos vekk. Når han som stakk av. Følg deg inn igjen. Fint at du kunne komme, Dimitri, for Yusuf liker ikke at gjeldsslavene gjemmer seg unna. Det er en stille kar, Dimitri. Jeg har lånt deg penger. 20 000. 25 000. 25 000? Renter. For mye. For sent. Når skal du ha tilbake penger? Nå. Nå? Nå alt. Hva med avdrag? Husk at jeg har en søster å ta vare på, og leilighet, og skolegangen. Spar meg, du skal betale. Men så fort! Jeg har ikke fått stipendet nå. Spar meg, jeg har sagt. Vær så snill, Josef. Nei. Vær så snill. Jeg ber deg. Du skal ha tilbake pengene mine nå. Hvis ikke blir du enten nødt til å prostituere deg selv, eller søstera di. Nå peller du deg ut. Men ut! Vi må splitte oss opp i søket etter Rino. Det blir mer effektivt da. Hva har du tenkt å gjøre? Jeg vet om noen småpushere som kan gi oss mer ledtråder. Ok, jeg går og ser til det varmens.
Kakao. Det Dobar her. Du må be Rino sende noe for å hente meg. Jeg står i rimet og har skjønt det kjellerskapet. Hæ? Hva mener du? Rino ekskluderte meg. Jeg har ikke sagt en dritt til russerne. Rino vet at han kan stole på meg. Men... Kabukao. Tusen takk for at jeg har fått bodd hos deg etter at broren min døde. Kjære, det ordner seg. Dette har vi snakket om før. Det ikke noe problem. Men sorry, liksom. Men jeg må i et viktig møte. Jeg nødt til å gå nå, liksom. Så vi snakkes. Dubai!
Kan du fortelle meg? Fortelle hva? Har du pushet noe for Rino i det siste? Ikke på mange måneder. Kontakt Rino for meg! Nei, jeg kan ikke. Hallo? Kan du gjenta det navnet? Kabukao? Kau, hør etter. Dette er svært viktig. Hvis du klarer dette bra, så vil du kunne tjene en masse penger. Jeg har hatt en uheldig alderdom. Langerne jeg brukte stakk selv av med dopet. Men motparten vil ikke akseptere dette. Dette er farlig folk. Du skal overtale dem. Møt dem på Lorins grill i morgen. Kabukao? Stemmer det? Du ser ikke særlig pakkis ut. Skulle jeg det? Skal vi snakke forretninger inne? Jeg klarer meg fint der ute, ja. Delikate affærer vi skal snakke om her. Så la oss gå til det offentlige sted. Jeg biter ikke. Er ikke det jeg er redd for? Nei, det holder. Kabukao. Wer zu Lebzeit gut auf Erden, wird nach dem Tod ein Engel werden. Den Blick gen Himmel fragst du dann, warum man sie nicht sehen kann. Erst wenn die Wolken schlafen gehen, kann man uns am Himmel sehen. Wir haben Angst und sind allein. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Gott weiß, ich will kein Engel sein. Ich will kein Engel
kan du fortelle meg? Fortelle hva? Har du pushet noe for Rino i det siste? Ikke på mange måneder. Kontakt Rino for meg! Nei, jeg kan ikke. Hallo? Kan du gjenta det navnet? Kabukao? Jeg har funnet ut om en av Rinos nærmeste medarbeidere, Kabukao. Han kan være vår link til Rino. Jeg har arrangert et bakhold på Lorens grill, men pass på. Han er sleip som faen. Dra dit nå. Kabukao? Stemmer det. Hvem faen er du, da? Lenge siden sist. Jeg trodde du hadde stikket på natt. Våre levemåter krever at du offrer mye, men nå er jeg tilbake. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Hvorfor er så skvetten når du kommer inn? Du pleide ikke å være det før. Jeg havnet i bråk i dag. En russer prøvde å drepe meg helt uten grunn. Samme gamle Gabo. Jeg husker jeg måtte passe på det unge av deg. Ikke kødd! Har du sett barna i det siste? Har du sett barna i det siste, kanskje? Jeg hadde ikke bare besøkt mora igjen. Hun har tatt av seg unga snart et år. Helt siden du stakk av. Jeg måtte skaffe arbeid for å betale for familien. Det klarer ikke du. Jeg har tjent nok, jeg har fått nok. Ungene må vokse opp med ordentlige foreldre. Snakker du om å være ordentlig? Du som bor sammen med den Ebenezer. Verste jæverne i hele Lillestrøm. Unga våre, de har mora di. Hva faen er det du sier? Gir opp unga? Det har vi gjort hele tiden, Kabo. Sånn er livet vi har valgt. Vi har tjent penger for å starte noe lovlig. Faen tar deg! Faen tar deg, du svikter oss! Du har sett unga nesten like lite som meg. Jeg sender en bidrag hver måned, og det gjør ikke du. Jeg sparer penger til å starte noe lovlig. Du er en hykler, Kabo. Hæ? Jævla drittkjæring, jeg skulle aldri få dommer, ass. Unge, Kabo, unge. Jeg har 2 unger, du har 1. Hva mener du? 1 unge? Den ene ungen er ikke din. Hvem da? Jenta eller gutten? Spiller det noen jævla rolle? Hør etter. Dette er svært viktig. Jeg har hatt en uheldig hånd. Du skal overtale. Møt dem på Lorens grill i morgen. Hvorfor, Rino? Hva har jeg gjort? To hovedspor har vi mistet på en dag. Onkel Boris kommer til å torturere oss til døde. Så du 2. Vi lykkes med det neste gang. Alle gode ting er 3. Alle gode ting er 3? Neste gang? Hvilket narkorus er du i nå? Hei, det er minst en person igjen. Det er Kimberly. Hun stakk av med dopet vårt. Hun har det sikkert ennå. Vi må finne henne. Josef er en god venn av broren hennes, Ronny. Han skulle si fra om hun dukket opp. Det har ikke skjedd. Det dukker nok opp nå. Привет. Hallo?
Hvem er det, Bogdan? Privet, min kjære. Mitt navn er Tetan. Privet. Jeg heter Nikita. Nikita, for et vakkert navn. Navnet er Bogdan. Bye! Somebody way. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver Hva er en solstråle som deg her hos oss? Onkel Boris sendte meg. Onkel Boris! Jeg skal være barnevakt for dere. Så han sendte deg? Hva er det du kan, din drittkjæring? Nå har du bedt om det. Noen flere dumme spørsmål? Så hva er situasjonen? Vi må drepe en som heter Rino og ta dopet vårt. Men vi har mistet hovedsporene våre. Det er bare kakao. Men kakao er fortsatt i Lillestrøm. Har onkel Boris spiller for deg? Jeg fikser dette. I morgen så leter jeg etter kakao. Jeg vet noen steder han pleier å henge. Fy faen, det er bra han på laget! Dere, jeg skal ha sofaen. Livet er hardt når du bor alene. Må handle mat selv og sånt. Du er heldig som bor hjemme hos mora di ennå. Nei, jeg vil ikke påstå det. Hvordan går det med søstera di? Kimberly? Nei, oppført seg litt rart i det siste. Jeg er mye borte, vet ikke helt... Nei, hun er ikke helt seg selv. Tror du det har skjedd noe? Nei, hva skulle det vært? Jeg vet ikke. Josef svarer. Boris? Går det bra med trynet ditt? Går det bra med trynet ditt? Jeg liker å treffe jenter. Nikita er verdifull alliert. Jeg vet ikke. Bruker så jævla lang tid i dusjen. Hun er i hvert fall hygienisk. Hun vet visst noe om denne kakao. Det er bra. Noen nyheter, Josef? Kimberly Olsen er på nebbeskjolden. Når vi finner deg, skal vi lukke ut alt håret hennes til å si hvor dyp vår Rino er. Du vet hvordan han ser ut? Jeg vet alt. Spredning.
Hanna? Russerne, hvor dere er da? Hvor er Rino? Hvor er dopet? Jeg aner ikke hvor Rino er. Når Rino sånn langer, da stikker jeg med doport. Du har å fortelle oss! Hva faen driver dere med? Hanna! Det er Ronny, det er broren hennes. Faen er broren hennes, men hvem faen er dere? Hvor er tatt oppbart? Hva faen sier du? Ikke begynn å bråke med han. Han er med i gjengen til Josef. Det er faen i! Russersvin! Kimble Olsen. Slipp meg på byen, ditt drittkjerring. Feil svar. Hvor er Rino? Jeg vet ikke. Jeg kan 439 torturmetoder. Jeg begynner med 1. Jeg lover, jeg aner ikke. Hvor er dopet? Jeg ga det til broren min, Ronny. Er det et rykte kom fram nå? Jenny Kitta prøver å finne Kabukao, men han kan først Rino nå. Ronny er god venn av Josef, ikke sant? Vi kan få Josef til å finne ut hvor Ronny har gjort et dopet. Kimble kan bare ha ljud. Ikke under min tortur. Det finner vi ut. Hvis Rino faktisk har dopet enda, så får vi noe i karkeren. Alle med? Jeg klarer ikke å betale, Josef! Du kan bare ta bilen. Jeg er villig til å slette all del av det. Men da må du gjøre nøyaktig som jeg sier. Du skal fjerne noen for meg. Ikke faen! Jeg nekter! Nå kan all lilla di bli slettet. Ikke faen du mer noe sånt! Hva er vitsen med å være hjelpsfri når jeg havner bak murene? Du er en søster du er, skal ikke det? Ikke bland inn henne. Gjør som jeg sier, så vil det ikke skje noe. Gjør det, Josef! Jeg kan arrangere voldtekt, Dimitri. Ok. Jeg skal gjøre det. Jeg hadde en drøm i natt. Møtte igjen broren min, Peter. Det var fint å snakke med ham igjen. Han sa noe rart. Han sa jeg hadde valgt feil vei. Og at jeg måtte finne faren min. Du har aldri visst hvem faren din er, har du vel? Nei. Mamma sa aldri hvem det var. Jeg har aldri heller vært interessert i å vite det, før nå. Hva tror du det kan bety? Finne faren din? Jeg vet ikke. Petin sa jeg hadde valgt feil vei. Feil måte å hevne han på. Du vet at det er Bogdan Jaminski du er ute etter. Kanskje å finne faren min, eller? Du vet at det er en fyr som vet alt om underverdenen her i traktene? Alt om de kriminelle, deres aktiviteter, familiebånd og så videre, vites av ham. Han er besatt av å vite alt, som kan ha full kontroll. Han er som kjent en av toppene rundt omkring her. Han er på vår alder også. Du kjenner ham, og du vet hvor han pleier å henge. Stam Koljenic. Så det er han som skal hjelpe meg å finne mine røtter.
Kan jeg sette meg ned? Jeg har hørt om det med broren din. Kondolerer. Takk. Jeg hører at du er en kar som vet mye. Vet du hvem faren min er? Tetan, den tjenesten kan jeg ikke gi deg forskudd på. Josef, du aner ikke hvor viktig det er. Det er prinsippet som er viktigst, Tetan, og tjenesten må gjengjelde tjenesten din. Jeg vet det, men du må gjøre meg denne tjenesten. Jeg må ha min sak unnagjort nå. Du trenger bare spørre Ronny hvor han har gjort av dopet han fikk av Kimberly. Jeg skal hjelpe deg om du gjør denne tjenesten for meg først. Jeg har ikke tid! Det er et rutinemessig torpedooppdrag. Det vil ta deg maks en halvtime. Du kan ikke be Ronny gjøre det. Nei, jeg kjenner Ronnys ansikt. Han vil stikke av med en gang. Dimitri Vikalers har skyldt meg alt for mye penger over alt for lang tid. Men jeg trenger virkelig en som kan stramme han opp. Skjønner du ikke at onkel Boris kommer til å kverke meg hvis jeg ikke kan igjen dope? Bare gjør som du vet om, så vil alt gå bra. Jeg skal snakke med Ronny, og du tar deg til Dimitri i kveld. Bare sørg for at du holder enda dop. Dimitri jobber et sent skift på en bensinstasjon, Statoil på Kjeller. Du må ta han når han er på vei hjem klokka 2 om natta, skjønner du. Lykke til. Всем нашим встречам разлуки, увы, суждены. Тих и печален ручей у янтарной сосны. Пеплом несмелым подернулись угли костра. Вот и окончилось все, расставаться пора. Милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мною? Милая моя, солнышко лесное, где, в каких краях встретишься со мною? Крылья сложили палатки, их кончен полет. Крылья расправил искатель разлук самолет. И потихонечку пятится трап от крыла. Вот уж действительно пропасть между нами легла. Милая моя, солнышко лесное. Hallo, Tetan! Faen, hvorfor er du så sur, da? Jeg var først jævla sur, da. Se på dere selv! En skam! Se prøver å finne dope, går ut på byen og dekker det dritt da! Ja, vi har funnet ut noe, vi også! Ikke få meg til å le! Du, Henrik, hør her. Tetan! Kom tilbake! Jeg mente det ikke!
Det er ikke likt det til han ikke tar kontakt. Det må ha skjedd av noe. Bogdan, vi må tenke på oppdraget. Vi må prøve å finne Rino. I helvete med oppdraget! La oss finne Teta. Ok, hva om du drar og spør Josef om han vet noe? Jeg tror jeg vet om en plass Kakao kan være. Ja, ok, men ikke drep ham. Vi trenger ham i livet. Petin. Du skulle vel likt å vite om faren min er. Jeg vet ikke hva jeg skal tro. Jeg er så forvirret. Jeg har ingen å snakke med lenger etter at du døde. Petin. Oi! Hva faen driver du med? Hvem er du? Ikke si det. Kakao. Hvorfor kommer du med all verdens problemer til meg? Jeg spurte deg bare hvor titt han er. Jeg vet ikke, har jeg sagt. Han oppsøkte deg i går, ikke sant? Jeg har ikke sett deg på mange dager. Er det deg igjen? Jeg ble ikke ferdig med deg i går. Du er her ennå, ser jeg. Jeg vet hvorfor jeg skulle bli drept i år. Det har blitt underslått store summer fra bufferkonto til meg og Rino, som jeg trodde kun jeg og Rino hadde adgang til. Jeg vet at det var deg! Jeg vet at det var deg! Ikke nekt! Jeg vet ikke faen ikke hva du brukte meg på. Jeg gir blanke faen, men nå skal vi løse det.
So let it be. Oi! So let it rain. Let it rain. Rain on Du! Hvor faen har du vært? Bugna har dratt for å leite etter deg når han forsvinner jo. Tobias gamle skjulested. Hvor har du vært? Spiller ingen rolle. Kakao? Ta så senk de pistolene, er det snille. Hvor er Rino? Ikke så fort. Vi har blitt satt opp mot hverandre. Du vet hvor Rino er, det er alt. Hvordan kom du bort til møtet på Lorenza? Har du tenkt noe over det, eller? Hvor faen er Rino? Jeg har falt til unød hos Rino. Det ble enten han eller meg. Ja, dere fikk meg til slutt. Jeg visste jeg ikke kunne stole på Boris. Er Rino død, eller? Er han død? Onkel Boris er død. Din kjøter, du drepte Bogdan. Du venter bare på å drepe meg også. Er du så ulik selv? Din jævla jævel!
For et dritt vokabular. Du fortjener å dø. Rino-rottingen, du vet, i mine øyne er du en død mann. Og nå skal jeg glemme alt og fortsette som før. Du trodde at hendelsene i bakgata var et bakhåndsangrep i regi av meg for å rane langerne dine og for å ta dine penger. Jeg trodde ingenting. Alle i bakgata handlet etter eget initiativ. Det dop jeg har her er fra min egen samling. Ja, hva er det du vil? Du har 2 håndlangere som heter Tetan og Bogdan. De som skulle kjøpe dop, ja? Det er saken. Det var deres dop de skulle kjøpe for deg. En av mine ekstrangene, Dobar, ga meg en lang dop for penger han skyldte meg. Ikke før en senere tid så har jeg oppdaget at det var de 2 russernes dop han ga meg. Du har 2 utro tjenere, Tetan og Bogdan. De deler på si, noe som du har forbudt dem. Det var ikke noe poeng der. Jeg vil skvære opp med hva jeg var. Jeg vet at du er en respektabel mann. Du har et problem, og jeg har et problem. Ditt problem heter Tetan og Bogdan, og mitt problem, det heter Kabokao. Kabokao? En av mine fremste vasaller. Han er en god gutt, men han har blitt for grådig. Han underslår penger. Ja, hva foreslår du? Vi setter dine langere opp på min vasall. Vi avtaler et møte som vil resultere i at du skyter hverandre igjen, og vi blir kvitt våre problemer. Hvis du lurer hvor pengene dine ble av, spør Josef Itzkitze. Josef svarer. Boris? Det er angående Kimberly. Vi skal på Nebbeskjolden i morgen. Ut av hølet sitt. Dimitri, det er Josef her. Du må være klar at du er ferdig på jobben, Mats. Det skal bli overfallet til han du skal kverke. Husk å ta med kniven. Du kommer til å få mildere straff fordi du handler i selvforsvar. Tenk på det. Tilgi meg, Tetan.
bare planla å drepe meg først. Så du og Bogdan skulle drepe Rino. Bogdan er svak for deg. Det ville ikke vært noe problem for deg å drepe ham.
Hvem faen er du? Gamleonkel Boris er ute etter ditt blod. Du har ikke noe valg, enten åke inn bak murene eller bli drept. Men jeg kan tilby deg et tredje valg. Jeg vet alt om deg, Tetan, foreldreløs gatebarn fra Perm. Jeg har observert deg, du er dyktig. Nå som du ikke har noe fremtid, vil jeg gjerne tilby deg et nytt liv. Til gjengjeld så arbeider du for meg, eller så vil spøkelser finne deg. Hvem jeg er, har ingenting å si. Alt du trenger å vite, er at du kommer til å fortsette å leve og gjøre det du kan. Er du med? Uansett hva det var, så er det borte nå. Ikke ure deg for onkel Boris. Han har også falt i unåde hos høyere makter. Men det kommer ikke til å plage deg så lenge du følger meg. Det er en del personer som står i vår vei. Kabokao, Bogdan, Rino og Nikita. Kabokao vil komme til å ødelegge for meg til slutt. Bogdan vil komme til å avsløre deg i sin søken etter deg, og Rino vet for mye. Nikita er en agent for onkel Boris, og vet for mye. De må elimineres. Og Ebenezer, ikke bry deg om han. Det er Bogdan han er ute etter. Og Bogdan er snart ikke mer. Kryp under bordet og bjeff som en hund for hver av de andre jentene. Alt er forgjengelig. Syklusen stopper aldri, den skifter bare ham. Hvorfor fikk jeg Bogdan drept? Hvorfor drepte jeg ikke Josef?
fordi det har ikke noe med forretninger å gjøre.